Ah, det er bullshit oppi rassen til nissen. Det er bra ord for råd. De lurer på hvor du har fått det fra. Lysmikrofonen. Ja. Supert. Tusen hjertelig. Yay! En morsom videoidé for once! Hei folkens, og hjertelig velkommen til en ny video. Det var en som spurte meg på Instagram om jeg kunne ha en undercover fanbruker av deg selv. Gå og lur dine fanbrukere eller dine følgere og sånn og sånn. Jeg bare, faen, det er det sykt kult ut. Og så så jeg at det er ganske mange i utlandet som har gjort det, og ikke det at det stopper meg. Men så tenkte jeg sånn, hvorfor kan jeg ikke lage en hatbruker i stedet? Det er litt mer morsomt. Og dere politisk korrekte som kommer her og sier at jeg oppfordrer til å lage hatprofiler, jeg vet det kommer, dropp det. Fordi alle vet at jeg ikke er en person som oppfordrer til hat. Så ja! Så det jeg rett og slett tenkte å gjøre, det var å lage en hatprofil av meg selv på Instagram. Begynne å følge mine fanbrukere, lage grupper, skrive dritt, lage bilder av meg selv og skrive stygt. Og så skal jeg se om folk faktisk bryr seg. Før vi starter med videoen, så har jeg bare lyst til å takke dere enormt mye for videoen hvor jeg hadde med meg Tor Olav, fosterfaren min. Jeg har fått enorm positiv feedback på den videoen, og jeg har treffet mange hjerter, og det er det jeg ville med den videoen. Og jeg vil bare si tusen hjertelig takk for all støtte. Det var ikke så ille som det jeg trodde. Jeg var jævla nervøs i starten, fordi Tor Olav er det mest personlige jeg har i livet mitt, så å si. Men dere tok han veldig godt imot, og han ble også veldig glad for alle kommentarene, og dere skrev så mye fint. Så jeg vil bare si tusen hjertelig takk for. Ting nummer to jeg har lyst til å si før vi starter videoen er at nå er det endelig offisielt. Jeg skal være med på et program på Dplay som er splitter nytt, som skal hete Influencerne. Det er noe alla bloggerne. Vi er da 10 profiler som skal være med, og det er da meg, Melina og Henrik fra X on the Beach, Murdrock, Kong Halvor, en Instagrammer som heter Maren Turmo, kjempesøt jente, Stina Talling, Hanna Martine, Magnus Nordlund og Sara Høydahl. Den begynner våren 2019, så det er ikke så lenge til. Jeg tror det er mai vi starter å vise det på skjermen, så det gleder jeg meg veldig, veldig mye til. En tredje siste ting jeg vil si før vi starter er at grunnen til at det har vært litt lite videoer de siste dagene nå er fordi at for det første så har jeg slappet av veldig mye etter D-Way, og det har vært deilig. Og for det andre så var jeg og tok vipper, og jeg reagerte på vipplimet, så øynene mine har sett ut som plommer i 3 dager nå. Og jeg vil ikke skremme dere med en video hvor jeg så sånn ut i kvarter. Jeg er fremdeles ikke healed, men jeg ser litt bedre ut enn det jeg gjorde, så jeg tenker at let's go. Vi tar det bildet her, tegner vi en sånn, for at det liksom skal bli tydelig, en sånn strek, fuck Nelly liksom. For da har vi et profil. Ja, da er det vel egentlig bare å begynne å følge disse fansidene. Hvis vi skriver Nelly Krokstad, så kommer det faktisk opp masse fanbrukere, og det er så, jeg blir så ydmyk. Jeg synes det er helt utrolig. Vet du hva, vi følger de som jeg har snakket litt med. Der, hun er ganske aktiv. Og så kommenterer jeg bare på bildet hennes, og så skriver jeg, æsj. Nelly understrek fanside. Hun heter Linnea, hun er kjempesøt. Jeg begynner å følge henne også. Og så skriver jeg sånn spytegn. Jo, vent da. Hvorfor går jeg ikke bare inn på min egen? Begynner å følge den. Og så går jeg på de jeg følger. Så hvis jeg søker Nelly her. Åh, jeg lurer på hva folk sier. Ok, men jeg må legge ut et bilde da. Og så skriver jeg sånn. Hun er rar og ikke morsom. Hun fortjener, jeg må gjøre det litt barnslig da. Hun fortjener minus 000 abonnenter. Følger 26-27, følger jeg nå. Ok, jeg må bare fortsette. Og så ser jeg da det. Åh, jeg elsker disse sidene deres. Dere er så søte. Hva mer må jeg gjøre? Jo, jeg lager gruppechat. Legger vi til Selina, og så legger vi til Linnea. Æsj, liker dere virkelig Nelly? Hun er jo grusom. Slett sidene deres. Hun fortjener ikke noe av dette. Fysj. Herregud. Nå har jeg fått svar. Nei, aldri. Linnea, du! Hva er det du gjør? Ja, hva er det du gjør, ja? Er du gal? Ja. Slett sidene. Jeg må like bildet mitt også. Ok, hva mer skal jeg gjøre da? Ok, hvis jeg går inn på min egen... Åh, Linnea, nå er jeg sur. Kommenterer jeg spy på mitt eget bilde.
kan de si noe mer, eller? Det er greit at du ikke liker henne, men man trenger ikke å være så frekk. Åh, nå er jeg sur. Hun må jo få vite at hun ikke er likt. Ok, men flere kan jeg skrive til. Hun her er ganske aktiv. Æsj, slett siden. Men flere... Hun er verdens beste. Åh. Æsj, har du fanside om Nelly? Ew. Hun er jo det. Hun er verdens beste. Nei. Agnete er verdens beste, faktisk. Og det er sykt teit å lage en hatbruker. Det er faktisk ikke sykt teit. Ja. Åh, hun bare så rolig. Nei. Jo. Æsj. Det betyr ikke at Nelly ikke er det. Oh my god, you're so porny, I love you. Det jeg kan gjøre i slutten av videoen som jeg tenkte på, bare sånn, bare for å... Er å bare sende et bilde av meg selv og si, pranked, kom i videoen noen dager. Skal jeg gjøre det? Ja, jo, fordi det finnes bare en god YouTuber som kan være på første plass. Fordi hun er teit og ikke noe kul. Hallo, kan jeg få noen følgere, eller? Ok. Kan du følge meg? Vi kan bli venner og hate henne sammen. Hell no! Men herregud, bli voksen da. Skjerp deg. Det er jo kult å hate folk. Dream on, bitch! Dream on! Du følger Nelly og alle Nelly-fansider. Hva er vitsen med å ha en Nelly-hatside og følge Nelly og alle fansiden hennes? Og ikke skriv slett siden til venninnen min. Du får slette din side. Det som er vitsen med det, din dust, er fordi jeg vil at alle skal se brukeren min og følge meg, så vi blir mange her. Nelly fortjener ingen sånne sider. Æsj. Oh my god. Jeg får så vondt av meg selv. Hvorfor gjør jeg dette? Det er litt gøy da. Gammel nok til å forstå at Nelly er dårlig YouTuber. Herregud, hun banner hele tiden. Da er du ikke noe godt forbilde. Det får jeg høre en del ganger. Nei, vet du hva? Nelly er kjempekul, det er Agnete også, men det er jo dritfeikt å lage en hatbruker. Nei, faktisk ikke. Jeg har nummeret hennes, og har prøvd å sagt det på telefon, men hun tar ikke telefonen, så da må jeg søke oppmerksomhet på andre steder. Ok, men hun har over 66.000. Ja, hva så? Alle er hjernedøde. Dalinea. Det er så gøy å se på forskjellen til reaksjonene på folk med og uten ADHD. Fordi jeg er akkurat sånn som Linnea. Jeg er sånn, jeg klikker. Vet du hva? Nelly har telefonangst. Du kan ikke gjøre sånn at du er galt. Å, herregud. Jeg får så dårlig samvittighet. Herregud, så søt hun er. Nå kommer Selina inn. Og hva er dette? Å, jeg begynner å grine. Det er sannheten, vel? Faen ta angsten hennes. Hun ljuger sikkert bare. Slutt å ha på Nelly, så jævla kjedelig liv du har. Åh, jeg elsker at dere backer meg, jenter. Sider pleier aldri å følge de man hater. Alle vet du lager denne siden for oppmerksomhet. Åh, nå trodde jeg vi skulle si at jeg skjønner at det er deg, Nelly. Men det er også veldig dårlig gjort å lage en hatside. Du får heller holde det inni deg. Men da får hun jo aldri vite hva jeg tenker. Så nei. Du som sliter her, du som hater, liker Nelly akkurat som hun er, så hold kjeft. Nelly er best. Hun er bare seg selv, så hvis du ikke kan takle det, så finn deg en ny vei å gå på. Nelly er jo ikke best. Hun har jo sikkert bare kjøpt de jævla drittabonnentene sine. At du gidder å bruke tiden din på kødd? Haha, dette er bare lettis. Du bruker tiden din på meg, og så skal jeg like alle kommentarene mine. Hun har ikke kjøpt en dritt. Jeg elsker at dere går i forsvar. Dette her er bra for min
selvtillitsboost. Og jeg gleder meg til å bare, haha, prank! Fordi jeg, altså det verste jeg vet, det er å pranke folk, fordi jeg får så dårlig samvittighet. Men siden det går utover meg, siden det er liksom jeg hater, så går det bra. Men allikevel så er det den der følelsen at du bare har lyst til å si det til dem, bare sånn, aah, jeg gleder meg til å gjøre det. Du er hjernedød som hater på folk. Hater på folk. Lol. Vi bruker jo tiden vår på å forsvare henne, din pikk. Vi bruker ikke tiden på deg. Jo, dere svarer. Det er bedre å holde alt inni seg enn å dele det. Hadde du likt om det var en person som lagde en hatside for deg? Dere er så moralsk, etiske, empatiske, flotte mennesker. Jeg bryr meg ikke. Svar da, kvinne! Jeg er gutt, faktisk. Jeg skal skrive melding til henne. Du er en liten bæsj, og du har ikke en dritt å si. Som om hun bryr seg, haha. Hun sa at hun hadde telefonnummeret hennes, men tror ikke på henne. Skal vi vedde? Haha, det er bullshit oppe i rassen til nissen. Det er bra ord for råd, du lurer på hvor du har fått det fra. Ok, nå skal jeg ta et bilde. Tror dere meg nå? Prank! Dere er best. Ha ha ha. Åh, søtinger. Jeg visste! Dere kommer på YouTube om et par dager. Hadde en liten tanke faktisk, det er det alle sier. He he he. Prank! I motsetning til visse andre her, ja. Prank. Oi, der er det, vet du. Går ikke gang an å få så lite abonnenter. Og det skrives null, ikke minus 000. Veldig lavmål å lage en hatpage. Hele verden trenger ikke å vite at du kanskje ikke liker Nelly. Hun har mange fans og abonnenter som elsker hun, så din mening betyr ikke noe. Jeg skjønner at du gjør dette for oppmerksomhet, men dette er virkelig lavmål, og meningen din ikke er bra, hold den for deg selv. Ikke vis den til verden for oppmerksomhet. Wow, jeg er veldig overrasket. Jeg kunne ha sittet her i en time og bare hata, hvis du skjønner hva jeg mener. Jeg får faktisk vondt av meg selv av å lage en sånn hatbruker, selv om det er rettet mot meg. Jeg har aldri vært en mobber, og jeg kommer heller aldri til å være det, fordi jeg vet hvor vondt det er å bli mobba, og selv mennesker som ikke kjenner meg, står opp for meg, det synes jeg er, ja, det er en ubeskrivelig god følelse, uansett hva som blir sagt, uansett så får du den støtten. Så det vil jeg bare si tusen hjertelig takk for, til dere som skrev til brukeren, og som sto opp for meg, det setter jeg veldig stort pris på. Jeg synes det var gøy, selv om det stakk inni meg, og si sånn, din dust, eller slett den jævla brukeren, lala. Men, hva er moralen i denne videoen? Egentlig? Enda en video uten mening. Jeg vil bare takke alle som har disse sidene om meg. Jeg synes det er dritgøy, og veldig mange av dere legger ut ting hver eneste dag. Det er oftere enn hva jeg oppdaterer min egen Instagram. Så tusen, tusen hjertelig takk for at dere gjør det. Spesielt stor takk til Selina og Linnea, som jeg har kjent en god stund nå. Men også tusen hjertelig takk. Det har kommet flere brukere nå som har blitt veldig aktive. Moralen med denne videoen, ikke mobb. Noe sånt. Tusen hjertelig takk for at dere så på. Jeg håper dere likte videoen. Men gjerne kom med videoideer til meg, sånn at jeg kan lage og mekke kule videoer fremover. Jeg har jo masse, masse fritid nå, så det er så digg å kunne begynne å jobbe med YouTube for fullt igjen. Tusen hjertelig takk for at dere så på videoen. Hvis dere likte, husk også å trykke på ringeknappen, bjelleknappen, så dere får med dere alle videoene jeg legger ut. Love you. Ha det.